Kom igjen, du, kjempe. Stakkars Kalle, han må jo være en balle som lot seg bli dumpet på MSN av dama si, som han tydeligvis ikke var noe glad i. Og valgte hun å si: Kalle, det er slutt, gutt, jeg må gå nå og finne en annen. Din dumme jævla purkefaen. Du har jobbet i politiet i mange, mange år. Nå er jeg lei å finne meg nye får som jeg kan kose med hver eneste natt. Din fnatt, jeg får fnatt av deg, din kalde pjatt. Ha det bra, nå går jeg hjem og legger meg sammen med min nye mann fra Norges vei.